Det er ingen hemmelighet at vi har en liten guilty pleasure her i studiokinnet. Ja, vi elsker jo syke og absurde reality-konsepter. Vi gjør det, og det seneste konseptet vi har kommet over nå er så absurd at vi faktisk ikke trodde våre egne øyne når vi fant ut at dette har blitt laget for noen år siden. Lene tilbake og forbered deg på å bli litt grann sjokkert. For i 2005 så lanserte Fox News et konsept som de kalte Who's Your Daddy? Der en kvinne som ble adoptert bort som baby får muligheten til å møte sin biologiske far for første gang. Og det høres jo ganske koselig ut det, men den syke plot-twisten her er at hun blir presentert for 8 menn som alle påstår å være faren hennes. Why did you guys have to give me up for adoption? It was a very turbulent time. We weren't sure what was going to happen. Og gjennom samtaler med dem så skal hun gjette seg frem til hvem som snakker sant og hvilke 7 som lyver. Klarer hun å finne faren sin, så vinner hun $100,000. Nice! Men gjetter hun derimot feil, vinner deltakeren som klarte å lure henne pengene. I want you to know, you were conceived in absolute love, and I loved your mother very, very much. There wasn't a day that went by that I didn't think about you and regret what we did. Ikke overraskende fikk programmet masse kritikk, og etter bare én episode så ble serien faktisk kansellert. Derfor er klippet du ser her det eneste som i dag eksisterer på internett. Oi. Og hvis du lurer på om fyren du ser her er faren hennes, så er svaret nei. Han har selv lagt ut klippet på YouTube med teksten «Jeg vant nesten $100,000 med min prestasjon på dette TV-programmet». Well, you found me.